Hei sånn, mitt navn Vebjørn. Nå står jeg her med helelektriske dyrtang. Her får du en stor og romslig SUV med 7 seter. Du har 578 liters bagasjerom. Du har 4-hjulstrekk, du har adaptiv cruisekontroll, du har mulighet for 1500 kilo hengevekt. Ta turen innom oss på Melhus Bil for en prøvekjøring og et godt tilbud. Vi gleder oss til å ta imot på prøvekjøring.